Hei, har du hørt at nå får man skikkelig mye godt McDonalds for bare 10 og 20 kroner? Ja, det stemmer. Det heter McDi. Er det sant? Så kult. Men da vil jeg også ha. Denne reklamen laget uten kulisser, bortsett fra de to plakatene som henger på veggen bak som sto der fra før. Billig for oss, billig for deg.